all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over the fields we go, laughing all the way. Hei hei! I dag så må jeg ta introen på voiceover, fordi jeg øver for harde livet på muntlig kjemi, som jeg skal ha nå etterpå. Men i dag så er det altså 7. desember, og hovedplanen for dagen er å få kjøpt inn en julesokk til storebroren min. Men først, aller først, skole. Nå står jeg bare og venter på at kjemilæreren min skal ringe meg på Teams, og jeg gruer meg så sjukt. Okay. Så nå tenner vi altså ned hele veien til den 21. Altså, nå er det ikke mange dager igjen. 7. desember, kalenderen. Akkurat hatt muntlig høring. Det hadde vært helt forferdelig. Det gikk ikke bra. Det gjorde det ikke. Fikk en facial serum. Igjen en veldig mini ting. Hei, hei. Jeg tenkte bare å si, for det ser ut som at jeg er kjempebortskjent, og at jeg bare, jeg liker ikke mine produkter, men det er liksom, poenget mitt er at jeg har brukt, den kostet 1300 kroner, og da forventer jeg at det er mer store ting enn små, og mer av ting jeg har hørt om, liksom. Jeg kommer ikke til å kjøpe den igjen. Nå har jeg et bitte liten problem, for nå er klokka ganske mye, og jeg har ikke begynt å redigere på videoen min, for jeg tenkte jeg skulle bruke gårsdagen til å øve til den muntlige prøven som gikk dritt. Så nå må jeg bare redigere for harde livet. Jeg må også spise frokost, for jeg er sulten. Så la meg bare gjøre det, så kommer jeg veldig snart tilbake. Det er Dana? Ja. Adina? Ja. Ada? Så må jeg kanskje få av de her også. Og da fikk jeg jo så ut krøllene. Når var det man hadde sånn det? Der, vet du! Det betyr at videoen er ferdig nedlastet, så nå skal den... Nå er den klart å legges ut klokka 3. Ok, nå skal jeg gå inn på Dennis sitt rom og sjekke om han er våken. Hvis han ikke er våken, så bryter han reglene i strid med det mamma har sagt, at han skulle våkne opp 8. Så jeg må filme det her, sånn at jeg har bevis. Du skulle jo våkne klokka 8. For du skulle våkne opp til vanlig skoletid og følge med på Teams. I knew it, vet du. Jeg visste det. Jeg kan ikke ansvar for at han skal våkne. Jeg er ute og sjekker om jeg har fått noe post. You never know, you never know. Å Gud, har vi det blitt minusgrader igjen, eller? Det har ikke kommet en dritt. Der står det usle lille, eller ja, greinløse tre. Altså, det har gått 23 sekunder, og det er 7 likes. 21 likes på 48 sekunder, det er helt sykt. Nå er bare at jeg skal ta meg kylling, jeg har kylling i panna der også. Og så skal jeg bare se på juleserier. Nå stresser jeg litt, for mamma står utenfor, hun bare ringte meg og sa. At vi huffer på brotørvet. Nå må jeg løpe. Ok, så det var jo en utrolig kort tur på Brotorvet med mamma. Hun skulle jo bare innom sine egne butikker. Jeg fikk ikke lov til å dra inn på normal en gang. Så nå skal jeg gå ned igjen på Brotorvet. For jeg må nemlig innom normal. Fordi nå så skal dere få bli med meg på å kjøpe en julesokk til storebroren min. Jeg skal kjøpe innholdet i julesokken. For det er jeg som skal ansvare for det. Så jeg må liksom finne ut hva skal jeg ha i julesokken. For jeg glemmer jo alltid hva jeg pleier da. Skriv gjerne ned hva liksom deres go-to-ting, eller sjokolade, eller godteri er nede i kommentarfeltet. I julesokken, hva er det dere får hvert eneste ord?
år. Så mest sannsynlig kommer jeg bare til å dra på normal og handle der. Så outfiten i dag er Chiquelle, mamma sin jakke fra Tommy Hilfiger. Så nå er vi klar. Her må André ha med. Hva er det for noe? Chocolate caramel. Den kan jeg da. Like. Visst. That's not roasting. Reese's. Like frost nipping at your nose. So offering. Jeg tror faktisk det er minus 2 grader nå. Føles som minus 10 grader, altså. Fingeren min, jeg føler det ikke. Hei, hei. Klokka er blitt så mye som 10, før jeg gikk tur med Rikke. Og så bare har jeg bare pratet og pratet. Ok, det gikk noen bak meg. Jeg føler det går noen bak meg hele tiden når det er mørkt. Ok, så nå er jeg på vei hjem igjen da. Skumleste stedet er her. Nå skal jeg prøve å finne en julesokk her til storebroren min. Skal vi se her. Mellom den og en sånn strømpe. Da velger jeg den. Nå har jeg kommet hjem, og jeg skal bare vise veldig fort hva jeg har kjøpt. Jeg tar av de her. Hver gang jeg har i disse AirPodsene, så ser det ut som at jeg ikke lytter. Så jeg kjøpte den. Aero. Ja, chocolate caramel. Caramel, hva er det med meg og engelsk i da? Ja, og denne pakningen liker jeg, det her, ja. Smashed, jeg bare føler seg, jeg vet egentlig ikke helt hva godteri til André smaker sånn som han sier, men jeg føler han er en smash-person. Biler, føler han er en bileperson også, så... Disse var harde. Ikke minst Toblerone. Toblerone. Alle elsker Toblerone, som jeg vet om. Twist. Reese's. Så kjøpte jeg Mars. Og så kjøpte jeg en Tyvos Men shampoo. Jeg tenkte jeg ville kjøpe sånn manneansiktsmaske og... Forskjellig, men han er ikke personen som bruker ansiktsmask. Nei, han er ikke det. Så har vi da sokken her, så vi begynner å dandere. Så har også mamma kjøpt en juleøl, som jeg også skal putte opp i der. Det er til solbrunnen min. Så det skal han også få opp i her. Så vi begynner å putte ting opp i her. Jeg fikk liksom en liten idé å bare... Nei, vi putter det opp i her. Mamma sa jeg egentlig ikke skulle kjøpe så mye godteri, jeg vet egentlig, jeg skal sjekke prisa på hva alt jeg kom på. Åh, herregud, den ble tung! Ok, det her er like tung, nå skal jeg sjekke prisen på denne tunge, beste julesokken han har fått, vil jeg si. Nei, nei. Gud. Her kom det. Totalt 145, det var jo billig. Så kjøpte jeg også den her da, det må sies. Fordi på nyttårsaften så kan jeg bare blåse de her utover, det har jeg så lyst til å gjøre. Ok, men altså, det er ikke nærme. Det nærmer seg lille julaften, så det betyr at jeg er tidlig på morgenen, for jeg har en følelse at André ikke kommer til å våkne like tidlig som meg. Så da kan jeg bare henge den her på døra. Tror jeg nesten døra vil bli åpnet, for den er ganske tung. Nå er klokka ganske mye, og jeg skal veldig tidlig opp i morgen, og jeg har det veldig travel, så jeg må få redigert videoen helt ferdig i dag. Så dagens shoutout, den går til Nora. Tusen takk for at du følger med, og jeg håper du snart blir frisk. Så tror jeg egentlig bare jeg må si at fysøren nå begynner å bli nærme jul, og jeg gleder meg så til bare nytt år, nye muligheter, og julaften. Så håper jeg vi ses i morgen allerede. Ha det!